så mye med dagen. Arbeid gir frihet for den enkelte og velstand for Norge. Det er det vi feirer og forsvarer i dag. Høyresiden kommer med stadig angrep mot arbeidere og mot arbeidsmiljøloven. Da de satt i regjering, så la de opp til at vi skulle åpne for lengre arbeidsdager. Samtidig så snakker høyresiden varmt om frihet. Men da må jeg bare spørre, når er du mest fri? Når du har fri, eller når du ikke har fri? SV og de rødgrønne vil forsvare dagens arbeidsmiljølov. Til tross for høy sysselsetting og god økonomisk vekst, er fremdeles antallet kvinner som ufrivillig jobber deltid stort. Deltidsfeller hindrer likestilling. Med likestilling av skift og turnus og innsats mot ufrivillig deltid, blant annet i helsesektoren, har vi kommet et stykke på vei. Men det er fortsatt langt igjen. Det må bli slutt på at arbeidsgivere spekulerer i å lyse ut stillinger med lave brøker enn det reelle behovet, kun for å spare penger. Det offentlige må gå først og rydde opp i den omfattende bruken av deltid, særlig innen helse og omsorg. For å fremme likelønn og kvinners økonomiske selvstendighet, så går SV til valg på å lovfeste retten til heltid. Høyre, de driver med velferdsløgn. De later til å støtte arbeiderbevegelsens kamp gjennom 100 år og de seirene vi har vunnet fram. Men sannheten er at de har strittet imot alle framskritt som vi har stått for. Høyre, Erna Solberg og Bent Høie, de har fått ny retorikk uten å endre politikk. Det er sånn at du kan sminke en gris, men det er fortsatt en gris. Vellykket høyrepolitikk, det fører til mislykket velferdspolitikk. I Sverige, hvor Høyres søsterparti Moderaterna styrer, er resultatene av politikken følgende. Arbeidsledigheten går opp, resultatene i skolen går ned, og velferdsordninger og tryggheten for vanlige folk blir fjernet. Norge er bedre enn dette. I Norge skal vi ikke bare gi folk et sikkerhetsnett. Vi skal gi folk en stige, og vi skal gi dem muligheten til å løfte seg opp. Norge skal være bedre enn dette, og i de 4 neste årene. Avtalen er derfor enkelt. Vi står kompromissløst på for velferd framfor skattekutt. Kamerater, vi skal huske det, at vi har vunnet 100% av de gangene vi har gått til valg som rødgrønt alternativ. Vi gjorde det i 2005, vi gjorde det i 2009, og vi skal gjøre det igjen i 2013. Mai, det er vår merkedag. Det er en dag for å markere våre seire og for å kjempe for nye. Vi vet at ingenting kommer av seg selv. Mye av det vi tar for gitt i dag, det har blitt kjempet fram og blitt sett på som omstridt og radikalt og til og med virkelighetsfjernt når det først ble fremmet. I år så feirer vi at det er 100 år siden kvinner fikk stemmerett. I dag er det en selvfølge, men vi skal aldri glemme den kampen. Så kamerater, takk for meg, og ha en flott 1. mai videre.